Kom ikke langt her. Her har vi den. Her er den her. Gravde akkurat den biten her ut. Derfra. Har ikke peiling på hva det er. Men... det er noe mer rett ved siden av han. Se det her. Se den her ute da. Det er den. Nå. Er det ikke noe til å skuffehåndtak eller reim et eller annet. En dings. Vi kaller det for en dings. Ja. Vi hadde ikke noe med hverandre å gjøre i hvert fall da. 36. Er det dagens første mynte, kanskje? I så fall. Da er det vel en etter, kanskje? Så var det en del av ei bjelle. Ja. Et bjellefragment. Å, jeg mista det. Der. Vi tester det ut ved, så ser vi. 2D-mappen forandrer seg litt sånn underveis. Mens jeg gikk rundt den. Jeg er ikke ute. Det trenger ikke å bety at det er noe dritt, men at det kanskje ligger noe inntil som forstyrrer hodenatten. Der ble det helt strøkent. Skal vi se her. Det var en mynt, det. En femøre Olav med elgen på. «1972». Ja. Ikke så gammelt som vi ønsker, men det er en start i hvert fall. Vi får håpe på litt eldre. Prøv å dekke til så godt for vinden som mulig, men den er rund. Å nei, det er en knapp. Er det noe på forsiden da? Nei. Ingenting. Se hva det her er da. Nå er jeg ganske lei aluminium, så det er Det er ikke mange aluminiumsbiten til før vi bytter beite. En bit av en svær bjelle. Det var i hvert fall ikke aluminium. Vi prøver et par hull til da. En mynt. Håkon 7. Femmere. Vi ser om vi ser noe årstall på nå. Nå da. En Olav 5-ere. Elgen, så er det 70-tallet da, tenker jeg. Sånn som den første minten vi hadde da. Det er en mynt, ja. Rett i overflata, så det er ikke sånn. Det er ikke det største hullet. Lite. Der. Var det mynt. Skal vi se. Så det for noe 1953. Det var ganske fint eksemplar av det da. En toer til da, eller? Håper på det. Eller noe bedre. Det var en toere, men av en annen variant. Følelses fin den nå, men av nyere dato, 1965. Men mynt er mynt. Det var det fælt da. Er det en eller er det flere? Jeg beklager for vinden. Jeg prøver å holde dere unna vinden. Noe jævlig bass. Så jeg har med å se godt ut. Jeg tror det er to. Jeg tror det er en der. Og en her. Aluminium. Emeralder. Hvor den ligger. Sånn der. Så flytter vi den. Og så ser vi her. Dypere. Jeg ser en mynt. Håkon 7. 1957. Femmere. Yes. Vi kom oss ikke langt derfra til dit før vi hadde en til. 66. Femmøre med elgen. Blank, kanskje? 1970. Ordentlig hotspot med mynter der. Dessverre så er det jo bare moderne, mynter, men skal vi se her. Der har vi den. Olav. 2 øre. Se. også et eller annet her. Noe blankt. Skal vi se da. Hva er det her? Der. Skal vi se. Er det sånn der reme? Hva heter det for noe? Det står helt stille ut. Helt stille står det. Jeg tror ikke det er sølv. Jeg tror det er tinn eller et eller annet. Vet du